Da er vi klare med ny oppleining her. Skal vi se da hvem som kommer? Det er vel Nevland som kommer i starten, vel? Se på Solheim! Se på Jan Sverre Solheim som begynner å kå seg med det store. Og så følger Dahlin, sett han andre. Og så kommer alle. Og så kommer Haugland. Solheim, han skal ikke bli god med. Vi har Haugland på fjerde, vi har Nevland på femte. Nevland har bare oppgire, så vi vet det. Og vi har Davidsson på en kjeppe. Så kommer alle. Så kommer Per Arne. Klarer du det der, Per Arne, så klarer du antageligvis å komme forbi her. Men det du gjorde nå, det var at du sørget for at de fire bak deg kom av vind på. Skal vi se da. Det er ferdig. Nå er det plutselig Petter Olsen som er i tet foran Haugland og med rallen på en tredje, Nevland på fjerde. Så har vi med Solheim igjen. Så kommer Nevland på ytteren og lenge av meg. Se hvor fint om Petter til her. Der tappte rallen på oss. Der var han litt siden med oppmerksom. Han konsentrerte seg om bilen foran, og så løpte bilen bak til den platt mot den turen under igjen. Hva gjør du nå, Petter Olsen? Vi har kontakt hele tiden. Det er ingen som gir noe i dørene her nå. Han er flink til å stenge han, Petter Olsen, altså. Han kjører så vettugt nå at det er moro å se. Kommer fram og sier en runde igjen. Og så er det saker og ting som skjer her. Og da kommer plutselig Per Arne og Petter Nesland. Mathias, må du se. Davidsen oppe på pallen. Det er ikke mye igjen av de bilene her. Nei. Da er i hvert fall han på pallen til Arne.